Velkommen til denne korte videoen som viser deg hvordan du kan oppgradere Drupal 8 manuelt ved hjelp av filesilla. Den foretrukne måten er som vanlig drush. Jeg har nå logget inn på et nettsted, og jeg har gått på rapporter og på status. Og her står det at min Drupal-versjon er 8.0.5. Hvis jeg scroller litt ned, så står det at det finnes en ny versjon, 8.1.0, som er tilgjengelig. Hvis jeg går på drupal.org, så ser jeg at det er en nyhet om det. Jeg kan gå dit, jeg kan velge å laste ned, og da kan du laste ned tar.gz eller zip, det går for det samme, så pakker du den ut, og så laster du den opp med filesilla. Det har jeg allerede gjort, så her ser vi at jeg logger inn på, som min testbruker på serveren i kurset vårt, og der har vi 8.0.1. Så går jeg inn i den mappa hvor jeg har installert Drupal, volleyballmappa, der ser vi at vi har core modules og så videre. Og nå skal jeg da oppgradere. Og den vanlige måten å gjøre det på er å lese den filen her som heter upgrade.txt. Og nå kom den opp i Notepad, så da forsvant linjeskiftet, men hvis du kommer opp i Notepad++, så ser du den fint. Og den inneholder en 9 steg for hva du skal gjøre. Den er faktisk ikke så ille, men nå skal vi altså prøve å gjøre det på den raske måten. Som vanligvis fungerer helt fint. Så det du gjør da, det første er å ta en backup av databasen din. Det orker ikke jeg gjøre, men det gjør du altså enten med phpMyAdmin eller backup MammyGrate. Og så tar du nettstedet ditt av lufta ved å gi nytt navn på den mappa som inneholder Drupal. Altså, her har vi core, så her er Drupal. Så den som inneholder er i mitt tilfelle en som heter volleyball, og da pleier jeg å kalle den volleyball.old. Og hvis vi da prøver å gå tilbake til nettstedet hvor vi var, og hvis vi går bare for å laste den status på nytt, så får vi bare se at, ups, nei, den finnes ikke. Og det er fordi at vi har endret navn på mappa. Og da går vi tilbake til filesilla, og så finner vi den Drupalen som vi lastet opp, som heter nå Drupal-81, sier hva den vi skulle oppgradere til, flytter den inn i www. Og der har vi volleyball, og da liker jeg å kalle den for volleyball new. Og da er poenget å flytte de tingene vi trenger fra Volleyball Old inn i Volleyball New. Og grunnen til at vi flytter sånn som det er at hvis vi gjør noe feil nå, så kan vi lett gå tilbake. Så det jeg skal gjøre er å gå inn i det nye og slette det som vi ikke trenger. Så Modules, Sites og Themes kan vi slette. Så går vi opp, så går vi inn i Volleyball Old. Og da skal vi ta Modules, Sites og Themes, og flytte det takk opp, og samme Module, Sites og Themes, og flytte det inn i New. Så vi har flyttet altså fra Old til New. Da, når vi gjør det, så får vi med konfigurasjonen vår som ligger i Sites. Vi får med oss eventuelle moduler vi har installert, og vi får med oss malene vi har installert. Og da er vi faktisk klar til å begynne på neste steg i oppdateringen, så da kan vi aktivere den nye versjonen ved å fjerne New. Går vi tilbake her nå, på status-siden, så ser vi at, oi, vi får beskjed om at den ikke er funnet, og noe rart har skjedd. Og det er fordi at vi må også huske på å oppdatere htaccess-filen, sånn at den har den rewrite-basen som vi alltid pleier å ha. Da skal jeg ta og laste den ned, og så skal jeg redigere den. Og da havner den i drivers, open in Notepad++. Og så skal vi finne rewrite base. Dette har dere gjort mange ganger før. Skal vi se. Close. Sånn. Og da må vi passe på å sette den rewrite base til den mappa som vi holder på med, og det er da brukernavnet og volleyball. Hvis du lurer på hva som sto her, så har du jo en backup av det her i den gamle mappa di. Sånn. Og så lukker vi, så kan vi laste den opp igjen. Overwrite. Vanligvis så tar vi jo høyreklikk og view edit, men siden den er satt opp til å bruke Notepad og ikke Notepad++, så funker ikke det så bra. Greit. Da prøver vi å gå tilbake til hit, og så ser vi om vi får opp status. Se her, ja. Drupal 8.1.0.
Men så står det databaseoppdatering er utdatert. Kjør databaseoppdateringsskript. Og det må du alltid gjøre. Og da får du noen gang beskjed om å ta backup av koden din. Det har vi gjort. Databasen gjorde dere før dere begynte på den videoen her. Og så fortsetter vi. Så hvis du er nysgjerrig, så kan du sjekke hvilke oppdateringer som vil skje, hvilke moduler. Ikke så veldig nøye. Kjør oppdateringer. Og det tar vanligvis ikke så lang tid. Vi får se nå om vi har flaks. Ja. Der. Da kan vi gå til administrasjonssidene, og så kan vi ja, for eksempel gå tilbake til statusrapport og se hvordan det står til. 8.1, databaseoppdatering er oppdatert. Så da har vi oppgradert fra 8.05 til 8.10. Og det eneste problemet vi hadde, det var at i FileZilla så hadde ikke jeg satt opp editoren riktig, så jeg måtte laste den ned og så opp den. Men for dere som har satt opp riktig, så er det ViewEdit. Det eneste andre tingene som kan skje, det er at det har vært noen endringer i default-innstillingene som nå flytter over, men det er veldig, veldig sjeldent, så det dropper vi. Lykke til med din oppdatering av Drupal 8.